Jeg må tilstå at jeg selv fremdeles finner det ganske usannsynlig at en ørn skal kunne løfte som meg som 19 kilo. Fra menneskenes tidligste historie foreligger det utallige sagn og fortellinger om ørna. Denne største av våre gjenlevende rovfugler, med et vingespenn på nesten 3 meter. Disse sagn handler ofte om menneskers frivillige eller ufrivillige luftseilaser med kongefuglen. Også utallige historier om barnerov har gjennom tidene blitt fortalt. Men gransker man kildene litt nærmere, viser det seg ofte å være gjentagelser av de samme gamle sagn. Fra 1876 finnes riktignok en troverdig beretning fra Åfjord om ørnens rov av et 2,5 år gammelt barn. 56 år senere meldes det om et liknende tilfelle fra Nord-Trøndelag. Mandag 6. juni sto følgende å lese på første side av Aftenpostens kveldsutgave. En liksom eiendommelig som uhyggelig tildragelse inntraff i går eftermiddag på Leka i Ytre Namdal. Halvdan Hansen var med sin familie på besøk på Leka i anledning av en barnedåp. De hadde med seg sin 4-årige datter Svanhild. Ved 16-tiden om eftermiddagen var barnet ute ca. 10 minutter alene. Og da man skulle se efter det, var det sporløst forsvunnet. Ved 23-tiden fant man barnet sovende i en nesten utilgjengelig ur høyt oppe i fjellet mellom gården og et ørneredde. Jeg våkna med det at det var en stor fugl som fløy og gåde ned. Jeg kom over og så husene som i små trekker, og jeg så folket var også små. Men jeg så ikke noen muligheter for å komme ned. Så jeg fortsatte nå å krype opp gjennom der i fjellet eller rundt om der. Og skrek, gjorde jeg, og ropa. Og til slutt så har han vært krøppet under disse tellene som sto der. Og der har jeg somnet, inntil at jeg vakna med det at det var noen som ruska i meg. Og fikk se et fremmed ansikt. Og på ny ble jeg redd igjen og begynte å skrike. Og jeg så jo det var noen som jeg ikke hadde sett før. I 1932 er ørnebestanden allerede utryddet de fleste steder i Europa. Bare på en del av norskekysten, vesentlig i Nord-Trøndelag og på Helgelandskysten, finnes en del boplasser. Til gjengjeld har man i Norge enda ikke fredet denne utdøende fuglarten. Mange steder er det til og med skuddpremie på ørna. Tidlig på våren starter ruingen. Begge ektefeller skifter på å ligge på eggene og å skaffe mat. Etter en drøy måned er ruggingen ferdig, og en, to og en sjelden gang 3 unger starter livskampen med sultne skrik om mat. Havørna er mer eller mindre bofast hele livet, like trofast til bostedet som til ektemaken. På Leka har det vært ørnereir i Hagafjellet så langt tilbake som man kan minnes. I dette ulendte terrenget kunne ørna stort sett være fred for menneskelig inntrengen. I juni var ørnungene i Hagafjellet fremdeles ikke flyvedyktige, og foreldrene var ustanselig på vingene for å skaffe mat.
Lørdag den 5. juni reiste gårdbruker og fisker Haldor Hansen med familie til nærmeste kirke på Leka for å døpe sitt yngste barn. Med på turen var også nest yngste barn Svanhild, som var 3 år og 8 måneder gammel. På Leka skulle familien overnatte hos Nicoline og Lorenz Benjaminsen, som hadde en liten gård like under Hagafjellet. Sommeren var så vidt kommet til Nord-Trøndelag, og det var fremdeles surt og kaldt i været. I Namdalen var det vanlig å bruke et slags sjal til barna, og da særskilt på jentene. Dette sjalet var omtrent 1,5 meter bredt og 2,5 meter langt. Dette ble lagt i kryss på brystet og med knute i ryggen. Mange mener at det var dette sjalet som reddet livet til lille Svanhild. Thank you.
Etter dåpsfesten hos Nicoline og Lorenz Benjaminsen gikk barna ut for å leke, mens de voksne hvilte. Gården ligger langt fra sjøen, i et trebart og helt oversiktlig terreng. Stadig flere mennesker kom til, og til slutt var det mer enn 200 lekaværinger med i ettersøkningen. Men Svanhild var sporløst forsvunnet. Flere av de gamle mente at fanden selv hadde vært på ferde, men så ble det meldt om funnet av et lommetørkle like under Hagafjellet. Det var Svanhilds. Like etter
ble det funnet en barnesko i nesten rett linje fra gården til Benjaminsen og til et ørnereir i Hagafjellet. Tre menn, Leif Andersen Carl Haug og Jentoft Svensen, besluttet å klatre opp i ura for å se etter Svanhild. Selv om ørna i Hagafjellet hadde oppført seg ganske underlig under hele leteaksjonen, trodde de fleste dette kom av at den var blitt uroet av uvant mange mennesker på manngard under Hagafjellet. Nå begynte man likevel å frykte det verste. Var lille Svanhild likevel tatt av ørna? Det er jo veldig om oss når vi kommer opp gjennom ula. Ja. Hele tiden så har hun et, liksom et våkent øye med oss. Hva nærgående? Vel, han kan jo si det, men hun stupte jo nedover langs ula. Det var tydelig å se at det var noe ekstra, for fotene hang rett ned på den ene. Og kløen, det var utspilet. Så vi tvilet ikke på det at det ikke måtte være høna som har vært borti. Da vi hadde sett oss ned der og pustet litt før vi var temmelig utsliten, så det nok så håpløst ut. Fjellet og det hele, det demte før på alle kanter. Og jeg tror stemningen var så laber som man overhovedet kunne bli. Men han Jentoft, han mente det at vi burde ikke snu der. Han vil forsøke å ta seg over den fjellhella som lå like oppafor der, og se om han kunne se noe. Og sånn gjorde han. Vi sto jo veldig spent og vil høre eller se hva resultatet ble. Og da han kom opp på den kanten, opp på den fjellhella, så sier han at her ligger hun. Men om hun er død eller noe sånt, eller om det var liv, jo det visste han ikke, altså. Og vi var jo veldig oppe med det samme. Vi snakket jo i munnen på hverandre han Leif og jeg, og vi var noe mest lyst til å springe opp i også. Men
Han, det var jo lite plass, og han hadde rusket til henne og fått tak i henne, så hun våkna, og da var det jo et... Ja, jeg kan ikke gi uttrykk for den glede vi følte, vi som har holdt på med det der da. Da vi kom ned ula og ned på Ondlenge, så hadde det noen mye folk som kom oppover, som var før inn nedover og lette, og den første vi treffet var faren, han Haldor. Og han fikk hun overlevert da. Og det var alvorlig for han. Han gret. Tårene ranner over kildene på ham, som rimelig var. Og å gi uttrykk for den glede som han så strålte ut av hans øyne, og i det hele tatt av hele hans vesen, når han mottok sitt dyrebare barn, det kan ikke jeg tolke på noen som helst slags måte. Og det tror ikke du, Leif, heller kan få fram på noen måte. Det var i juni 1932, en søndags eftermiddag, da jeg fikk telefonbeskjed om å komme ned til Skrån på Leka, hvor det ble sagt at det var et barn som var tatt av ørna oppe i fjellet, og nå var funnet om jeg kunne komme med en gang og undersøke det. Jeg kjørte med Øyas eneste bil nedover. Det var raskt å komme dit. Og der var det fullt av folk nedi på alle kriker og kroker. Og opp i fjellet kom det folk bærende med en liten unge. Det viste seg at det var Svanhild. Hun var i live og ikke tilsynelatende ikke noe maltraktert. Hun var meget godt kledd. Hun hadde fire lag med ullkjoler og ullvester og innerst en skjorte. Alle klærne var perforert på samme måten, unntagen innerste skjorten, den var ikke perforert. Og innenfor skjorten var huden hel, uten noen skramme. Når jeg fikk telefonbeskjed om å komme dit ned, så hadde jeg ingen som helst tro på at det var riktig at barnet var tatt av en ørn oppe i fjellet, og at jeg hadde funnet henne. Det synes jeg var så fantastisk at jeg kunne ikke tenke meg det. Jeg tenkte det var en misforståelse på en eller annen måte. Når jeg hadde undersøkt barnet, og hørt hva hun sa, og hørt hvor de hadde funnet barnet, 250 meter opp i fjellet, og med en horisontal avstand på 2 kilometer. Efter å ha konstatert alt dette, så er jeg ikke i tvil om at det er riktig at hun ble bortført av en ørn og kom uskadd tilbake. Og en doktor Fossum, ja, han undersøkte meg, og da skrek han nok så mye, men jeg var nå liksom mer trøgg da, fordi at mora mi og faren min var jo til stede, og brøren min så jo. Så da liksom at jeg begynte å komme meg ned av redsel. Men det bar jo utover, vi ordnet oss selvfølgelig og for utover hjem til Hortavær. Og da vi kom dit da, sto nå bestemoren, hun syntes det var noe lang tid for at vi kom hjem, og hun fikk jo selvfølgelig. Jeg vet ikke hva det betydde, men så skulle noen mamma legge meg ned om kvelden, og da var jeg voldsomt redd. Hun måtte gå og hente etter mørk oldteppen som hun hadde, og forsøkte å henge for vinduene, og ellers så var jeg hysterisk. Jeg ville ikke legge meg ned utenfor, jeg trodde det var faktisk det var en stormåten som kom og ville ta meg på nytt. Historien fra Leka var godt avistoff, også utover Norges grenser. Troverdigheten ble imidlertid dratt sterkt i tvil, spesielt i utlandet og blant zoologer. Dette har i alle år skapt mye bitterhet hos lekaværinger som selv var med på letinga i 32. Det var jo straks vitenskapen innkoblet, og den stilte jo med en gang tvilende etter det. Det var bare sprøyt, det var ikke snakk om et ørne og den sånn.
Så var det kun grei å bære en sånn tung bøl og så høyt opp i fjellet. Da var jo folk arg, for det var jo akkurat det samme som at vi ble stemplet til lygere hele bunten. Vi har jo vært med og letet. Vi gikk jo til flere timer i møte og letet hvis vi hadde visst at hun var oppe på avtalsen der. Det var jo ikke snakk om at hun kunne komme seg opp på den hylla. Meia Berå. Ikke var det jo noe helikopter i den tiden som for og frakta noen. Når folk med stort bevær gledde å klyve opp den jula for å komme seg opp og hente henne. Vi får bøye oss fordi at det var et naturens unge. Det var det som vi betraktet det for, og det mener vi at det må vitenskapen å bøye seg for. Ja, angående dette barnerovet på leker, så kan jeg tenke meg i grove trekk at følgende kan ha skjedd. Svanhild har vært alene ute. Hun har sannsynligvis ligget på bakken og lekt. Muligens kan hun ha sovet også. Da ørnen innfant seg og tok henne. Det er nemlig slett ikke umulig at hun, nettopp under slike omstendigheter som ørnen fant henne, kunne utløst en angrepshandling fra ørnens side. Hun har vel mer sett ut som et dyr, slik påklett hun var, og at hun også har kravlet omkring, eller rett og slett ligget på bakken der, så har ørnen tatt henne for et dyr, ja, kanskje til og med for et skadet dyr. Dette her kan man jo på sett og vis godta som sannsynlig, men så er det dette med pikens vekt. Jeg må tilstå at jeg selv fremdeles finner det ganske usannsynlig at en ørn skal kunne løfte så meg som 19 kilo. På den andre side så må man jo forsøke å finne en forklaring. Og vi kan ikke, jeg tror ikke vi kan betvile noe av det som er fremkommet av detaljer her. Det jeg har fått høre fra lokalbefolkningen. Jeg tviler ikke på at dette er ærlige mennesker og at det hele stort sett har skjedd slik som det er blitt fremstilt. Så man er faktisk til syvende og sist nødt til å godta at ørnen i dette enestående tilfellet har klart å transportere piken over denne lange distansen. Det er jo i alle fall noe av en bragd, et eventyr, og ikke minst også den heldige utgang som den historien fikk. Ørner over på leka høres ut som et sagn fra fordums tid. Barnet som våkner opp fra sin søteste søvn og forteller om denne eventyrfuglen som tar det med på luftseilas. For Svanhild Hartvigsen er imidlertid minnene sterke nok, og hun har aldri senere våget seg opp i fly. Hennes barndomshjem på Hortavær er i dag forlatt, som resten av fiskeværet. Havørn og kongørn er fredet, men en ny fare truer, forurensning. Forskere har funnet så store mengder av giftstoffer i arveanleggene at de frykter at ørna, liksom geirfuglen, snart vil dø ut.